Har lyst til sånn... Jeg har hørt at vi har en roast på YouTube. Han der... Johnny Boy. Jeg skal si en ting. Og det er... Johnny Boy. Hadde du bodd i havet, så hadde fiskene donert deg til frysedisken. Og så en annen ting. Hadde... Donald Trump ringte, han ville ha sveisen sin tilbake. Så andre tingen. Andre tingen, ja. Tredje tingen. Vi spurte ikke hvor høy Johnny Boy var. Vi spurte hvor kort han var. Ja. Nei, vet, alt er jo bare tull, vet du. Jeg bare kødde, eller tulle, ja. Du vet.